Da var det tid for IFK Norrköping. Legenden Gunnar Nordahl. Da var inne på stadion med noe obskure navnet Platinum Cars Arena. Bortsett fra det så det et nydelig anlegg. En av de feteste ståtribunene I hele serien ser vi her. Fin langside. Halmstads venter I dag. Vi får håpe vi får en god match. Og vi heldige så kan vi også kanskje få svaret på hvorfor Norrköping kalles for Peking. Hvorfor kalles Norrköping for Peking? Det kan vi ha svaret på. Nei. Hvorfor kalles det egentlig for Peking? Peking? Hva det? Norrstaden. Ja, Norrstaden? Ja. Kul. Hva tror ni I dag da? Nei, det blir vinst. Ja, jeg tror det blir en jævn match, men IFK vinner med 3-1. Ja, jeg tror det blir samme faktisk. Å, det 3 på 3-1? Ja. Ja, jättebra. Herlig øyeblikk på stadion når 41 år gamle Halmstad-kaptein Andreas Johansson blir tatt imot av hjempulkum. Vi spilte 7 sesonger fast her. Veldig dramatisk, det rødt kort. Hjemmelaget redusert til 10 mann etter 40 minutter spilt. En klassisk professional foul. Det var en veldig god Halmstad-periode også etter at Norrköping hadde trykket I begynnelsen av kampen. Da får vi I hvert fall en nordmann på banen. Her står nemlig Gunnarsson klar. Da bekkrekka til Norrköping oppe I 2 nordmenn. Daniel Eid spiller jo allerede. Hjemmelaget redusert til 10 mann, og da blir det straks mer liv I bortefansen. Nå dette helt åpent. Det mye som deilig med svensk fotball. Noe av det, ingen var. Vi stopper nok I klokka på 45 minutter, så du kan faktisk følge med på mye som spilt. Nydelig, altså. Dagen til pause, 0-0. Norrköping klart best I innledningen, og så overtok Halmstad etter hvert. Med 10 mann, så da de dominert de siste minuttene. Rydde oss om rasende på fjerdommeren her I stad. Det blir en interessant andre gang.
En vild avslutning på matchen. De skårer långt in i overtiden och jublar som de vinner serien. Halmstad extremt viktig seier för din och hänger de på övre halvdel. Det är starkt. Hjemmelaget väldigt skuffa, men de får stötten bort åt fansen sin. Det gjorde så godt de kunne. Det ble veldig vanskelig med en mann mindre, selvfølgelig. Andreas Johansson tilbake igjen i Norrköping, og så stjel dere det på slutten. Hvordan føles det? Ja, det var känslor. Jeg har lengtet til denne matchen, og ømsesidig kjærlighet med supporterne, som har alltid vært helt fantastiske her, framfor alt mot klubben, men også mot meg, i den tiden jeg var her. Så jeg er oerhört tacksam, kommer alltid, og stor IFK Norrköping-supporter. Min bästa minne från min fotbollskarriär är ju härifrån, och framförallt när vi vann SM-guldet, så att man blir lite rörd innan de sjunger sitt namn, som när man kommer hit som bottalag och bottaspelare liksom, så det är helt fantastiskt. Det tackar jag så hjärtligt för. Daniel Eid med oss idag. Det har spilt en väldigt god första halvtimme, så kommer en utvisning och så blir det vanskligt efter det. Ja, ja, vi har spilt veldig godt egentlig, kom oss til veldig mange sjanser, burde kanskje ha drept kampen allerede på de første 30 minutter. Så gjør det ikke vi, og så gjør vi det vanskelig for oss selv. Ok, egentlig, ja, ball med, så gjør det at jeg får litt, sånn, får litt trykke. Så ja, får vi mann utvist da, selvfølgelig. Det hjelper ikke på. Vi kommer ut i andre gang og ja, så er litt uheldig slash ulyktig egentlig, slipper et mål der, men så synes jeg at vi står veldig godt og står godt opp, og vi kunne kanskje gått opp tredje gang også, burde det 2-1, så var det synd at det er veldig synd at det røyker på slutten.